100%. Yeah, start. Huh? Okay, yeah. Hello, hello, see. Hello? Yeah, bra. Jump in. Okay. Wait. I don't forget. Davet tillbaka till min kanal. Hej, jag får Davet tillbaka till min kanal. Då ska vi. Hör du med pappa? Hä? Hör du mig? Jag får Davet tillbaka till min kanal. Hör du mig? Jag var till att man tillbaka till min kanal. Låt mig ta bort det. Låt mig ta bort det. Lopp. Pappa, hör du mig? Hänger du? Yay! Okay! Jag får se då. Tillbaka till min kanal idag. Ska vi prova lite Bed Wars? Eller Swally Games? Swally Games? Swally Games? Vi prøver. Och den var bäst ny, den prövde. Här har du både bur och shorts. Okej, då prövar vi ha med ansikt. Oj. Oj, en sår med tajsarts. Hä? Oj, okej. Jag var liksom att det var gud i min kammer. Okej, då tar vi den. Nej. Tar vi en ny kista. Nej. Vunnit. Oj, diamond. Ouch! Ouch! Ja. Okej, då ska vi pröva och finna nu då. Då ska vi pröva. Nej, inte det. Vi ska inte köpa det. Skal ikke kjøpe det da? Vi skal kjøpe det! Vi kjøper det! Hva om vi har tre? Ok! Oi! Da er med rosnings, og da er med pickaxe. For å hogge det. Og så må vi jo selvfølgelig ha Marsha Munstein. Får vi kjøpe noe? Oi, han full slime. Jern. Pappa? Hvordan kjøper man all tinga? Jeg er jo i et spill.
Ja, den er løg med jernhjelm, ja. Hæ? Jo, jeg er inne i spill. Ok, så går vi bort hit. Skal vi ta ham? Skal vi se noe der? Spillhjelt. Ok. Oi! Der var det nesten som jeg døde. Men pappa er ferdig. Ja, men hvor lenge er videoen ferdig, liksom? Ok. Da prøver vi å gå på den kisten der. Kanskje det er noe bra der? Kanskje? Oi. Den er låst. Det må være et team. Team. Emerald.
Ta i min svärd. Oh gosh, det är det folkens. Folkens, detta var bra gear. Oh, det var ju så bra gear. Oh gosh, jag har mer bra gear. Det är jenter och gutter. What? Det är ju fantastisk. Jag la en diamond svärd. Og lime diamond helmet og lime iron chestplate og lime iron bukse og lime iron boots tenkte jeg what? Og lime diamond sword og pila bue what? Lær meg å bygge. Bygg, bygg. Lær meg å bygge. Og så må jeg hoppe. Og så tar vi av lime diamond helveten. Og så tar vi en crampont. Cramperps. Så blir det mye bedre. Vi slapper det. White helmets. Emeraldar. Jeg tror jeg setter den i klosen der. Topper der, pratiker, tot. Nei. Gosh.
What? Stop. Boots. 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 What? Boots. Boop. Boing boing mama mama. Nå tok det mors oransje vant. Boing. Rør team. Thank you.
Mitt diamantsvärd. Kedel att tape. Ba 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 ba. Basketball. Emerald ba. Da går vi en ny verden rett og slett. Oh gosh. Pappa. Hvor lenge er videoen ferdig snart? Jeg ville at videoen skulle være ferdig nå. Hæ? Snakkes, folkens. Det er nok for i dag. Ha det bra! På baderat! Videoen er fortsatt her, da. Eller kan se på den fortsatt, da.